Du skjønner, det ringte en dame og spurte etter deg, det er fra sekretæren min dette her, som spurte om det hadde ringt en fyr fra Se og Hør, som skulle ta noen bilder av deg og gjøre en avtale om det. Hva faen er det for noe? Nei, det er nok i forbindelse med at jeg har takket ja til å medvirke i TV-programmet Skal vi danse? Hva? Mm. Sier du, skal vi... danse? Ja, skal vi danse? Men hva er det for noe? Hvorfor det? Ja, nei, det er utvilsomt et resultat av lørdagens store oppslag i avisen. Jeg har sånn å si registrert at jeg har blitt nok så berømt, populær. Allerede samme dag avisen kom ut, så skrev jo dusinvis av autografen nede på supermarkedet. Altså, jeg får jo ikke gå i fred på gaten et eneste sekund. Jeg har inntrykk av at hele byen roper navnet mitt, Roy. Roy! Roy! Kvinnene ramler ned foran mine føtter. Det er litt skremmende, men også nok så behagelig opplevelse. Prøv å slappe av litt nå. Nå skal du høre, nå skal du høre litt på meg. Du skjønner det, Roy. Du kan ikke være med på noe TV-program, du. Jo. Mannen fra TV 2 sa at jeg var et funn. Ja, men faen. Hør på deg selv. Mannen fra TV 2, hva faen er det som foregår oppe i hjernen din? Du kan ikke det. Men mannen? Eller som han uttrykte det. En jævla fin type. Stopp! Men det er veldig forbannet. Jeg tror aldri i mine levedager at jeg har hørt noe så kvalmende selvopptatt som det der. Dessuten er det jeg som er berømt her i huset, ikke du. Vi er to nå, Carl. Akkurat, ja. Vi har begynt å svare også nå. Mm. Vi har begynt å svare. Ja, men da kan jeg fortelle deg at jeg forbyr deg å være med på det TV-programmet. Ja, det er nok i seneste laget. Kontrakten er allerede klar. Kontrakten? Dette er helt meningsløst. Du er ansatt hos meg, du. Og hvis jeg sier nei, så mener jeg nei. Ja vel. Jaha. Jaha. Vel, da må jeg tilstå at jeg sterkt sysler med tanken om å forlate butleryrket til fordel for showbusiness. Det er ting der som tiltaler meg. Jeg har jo allerede kontakt med to managere. Jeg har fått tilbud om å være programleder for et nytt reality-program på TV Norge om skikk og bruk, om Carl vet hva det handler om. Og hvis denne samtalen er over nå, så håper jeg det er i orden at jeg trekker meg tilbake og perfeksjonerer min passordoble til TV-premieren i morgen kveld. Takk!